så må jeg bare si at dette her gleder jeg meg veldig, veldig, veldig mye til. Altså, en ting at vi sitter på EC Norge, eller hvem det nå så sitter vi og synser og mener ting i vårt eget hode og vår egen boble, og tenker liksom egentlig at alle helt enige med oss, og alt så fryd og gammel, og bladibladibla. Så det litt deilig å gå litt utenfor den der bobla vi i, og sjekke hvordan står det til der ute. Og dette blir fantastisk. Vi skal ha med oss selveste, og denne gangen det grunn til å si det, Per Sundnes. Legenden, tidligere musikkansvarlige, og som hadde ett mål på blokka si i 2009 foran MGP-sesongen det året, å vinne Eurovision, og jaggu greide han det. Ikke han kanskje, men Alexander Rybak, men jeg tror Per Sundnes var med i bildet. Men i det hele her så har vi selvfølgelig med oss presidenten, ikke i USA, ikke i Russland, vi har andre ting å snakke om, ikke i Ukraina engang, men vi har med oss selveste Morten Thomassen! Wow, jeg har ikke tenkt å gå til krig med noe som helst, jeg skal være snill gutt hele kvelden. Ja, det lover jeg ikke på to ære. Det kan jo bli litt krigersk i Grand Prix av og til også, det har jo hent. Ja, man kan jo bli litt sur på noen som har helt feil favorittlåt og har litt feil meninger, men det er ikke sånn, ikke vi to, vi er to fredsfyrster vi på hver vår kant, så vi er greia med å gjøre, tror jeg. Ja, men derfor er det greit å få inn noen andre som kan shake it up a bit, hvis de har lyst til det. Vi skal ikke tvinge. Ja, han har jo vært i, vi snakker om at vi er i vår Grand Prix-bobla, men han har jo vært helt i bånd i bobla. Han har jo laget bobla, han liksom på en måte, så han, her er vi en person som har vært bak sceneteppet og bak det som har skjedd og styrt litt, så det blir interessant å høre hvordan Grand Prix opplever fra den kanten, faktisk. Ja, og så er jeg spent på liksom hvor fri tør folk å være da, når de er utenfor det hele, ikke sant? Så dette får vi bare finne ut, tror jeg. Skal vi bare sette i gang? Slå det løs. Kjør på. For jeg ser at han er i vårt virtuelle venterom her. Per Sundnes, velkommen. Velkommen, og velkommen inn i mitt hjem, hvor alt skjedde i mine dager, ikke sant? Dere var jo selv her og hørte gjennom låtene og sånn, så jeg tenkte jo da at det var en del av min metode, for mamma har lært meg at du biter ikke den handen som før deg. Sånn at hvis du inviterer folk hjem og gir dem mat og sånne ting, så har jeg mange sånne mathistorier i forhold til hva jeg serverte til de ulike artisterne som jeg ville ha inn i konkurransen. Det var bare liksom min metodikk i forhold til at de hadde dårlige erfaringer på NRK når jeg startet med at folk ikke ville være med. Og så sa jeg, men hva det er slags tull? Det er jo et TV-program. Var de drikket til maten da? Det kan jo hjelpe det, mener jeg, av og til. Nei, ikke i utgangspunktet. For da var det ofte lunsj. Ja. Sånn at det var ikke det. Men hvis vi skal snakke om Maria Haukaas Midtet, for at jeg skulle få henne til å gjøre Hold On Be Strong, så gikk det noen liter vin. Hun ville nok helst skrive den låten selv. Men jeg tenkte at nei, den Mira Craig-låten var så perfekt for henne. Når vi fikk Simen Eriksrud, liksom, som nå er verdens største produsent, til å produsere den. Og det høres ut som liksom, sånn, den fineste hvite soulen, så liksom traff vi planken. Og det var jo starten på min sånn artist- og repertoarkarriere, at vi forstod at oi, vi betyr noe, for alle kom til oss i Beograd, altså i Serbia, og sa at dere har den beste låten, men det dårligste showet. Så det ble helt sånn, hva dere mener for da? Og jeg kan ingenting om koreografi eller hår eller sminke og sånn. Så da måtte jeg jo liksom gå på skole. Hva var det som skjedde med de som slo oss? Og vi kan jo ikke ta med han Bjørn Dæhlie på det senere, siden de mobilene hadde med seg han Plushenko på skøyta på scenen. Så tenkte jeg liksom, hvordan skal du toppe det her? Men så kom jo da Sasha Rybakovic inn på banen, og da forstod jeg jo det i juni, året før vi vant, at vi har vinneren. Jeg vet vi kommer til å vinne. Det er bare sånn, Tordis Ovesmark, bok Telenor Arena. Helt fascinerende. Det er et spørsmål jeg har lyst til å stille deg lenge, Per, og nå kan du svare ærlig. Altså, det var jo andre låter enn Fairytale med i 2009. Det var delfinaler, det var mange låter med som ikke var Fairytale. Blant annet Tone Damli med Butterflies, som ville vunnet et hvilket som helst annet år. Helt ærlig, var du litt redd
for at noen andre låter skulle kludre til planen din med Rybak? For det, det var vel liksom planen at det var den dere så som vinneren. Det kan du Nei, for si. Det er jo akkurat Nei. Det som er greia er, hvis du tar dette på alvor, som vi gjorde, ikke sant? Og jeg, da hadde jeg vært på skole hos Christer Björkman, hvor de leker litt Gud, ikke sant? Hvor de sier at første og siste plassen skal videre. Så jeg sa bare at det her, ingen får lov å snakke om Alexander Rybak. Ingen snakker om denne låten før han kommer på scenen. Ingen får lov å si noen ting som helst ifra sånn intern. For at vi forstod jo det, at det var mulig at han kunne komme til å vinne. Ikke bare nasjonalt, men også internasjonalt. Og da bare rullet det på. Og Tone var med i første delfinale, han var med i siste delfinale, og det var ikke som planlagt, men media som påstår at de har så jævla kontroll og kastet terninger, så ikke Rybak i det hele tatt. De så han ikke i det hele tatt når vi lanserte låtene. Og det frydet meg nå så inderlig at, at nå i ettertid så er de alle de klokeste menneskene og gjør store analyser. Men da satt vi alle sammen og visste, vi skal til Moskva, og vi kommer til å vinne det, så bare gru dere. Jeg lager jo nota, ikke sant, med norsk noteforlag til Fairytale, for at jeg visste vi kom til å vinne. Og så hårete mål hadde jeg. Jeg visste vi kom til å vinne, så at jeg ville at alle korpsene skulle spille Fairytale. For jeg var klar over at vi kom til å komme hjem på dagen etter 17. mai. Mm. Og det er jo sånne syke ting, ikke sant? At hvis du er så gæren at du får dem til å lage noter til den for at, at noen skal spille det i korps. Og det ble jo sånn. Det var jo helt, det var jo helt magisk. Og det var jo sånn, jeg ødela jo fotball-EM og var på forsiden av For Him Magazine, ikke sant? Der har dere han. Det er liksom en homo som ødeler alt. Og det står jeg for. Den dag i dag. Ja, gratulerer. Takk. Du, vi burde få deg på en sokkel i Bodø eller Oslo, eller på Sankthanshaugen, eller hvor du vil være hen. Du får lage en trolldeilsokkel eller en eller annen plass. Vi skal, Anita, Camilla kommer med spørsmål. Hva synes du om årets låter, Per? Det skal vi komme grundig tilbake til. Ja. Noen du tenker umiddelbart blir stor ute i Europa. Dette skal vi komme tilbake til, for det er litt derfor du er her også, for å si litt om, sette oss i stemning fram mot finalen. Men Morten, vi kan jo mimre litt. Det er morsomt. Per er allerede i gang. Jeg er ikke bekymret for at det ikke blir noen gode historier her, men dere har jo en historie sammen. Ja, vi har jo... Jeg var jo den første som fikk lov å høre Fairytale i desember 2008. Da hørte jeg Fairytale for første gang. Så det er jo en stor ting som... Du har liksom vært med og brakt fansen inn i NRK-varmen med at vi får høre låtene hvert år. Vi får lov, nå er vi med på lyttegruppe og får lov liksom å bestemme litt og si vår mening. Og vi er veldig glad for at du var den som liksom fikk oss inn i varmen og at vi har liksom en liten bit av det som skjer i Grand Prix og har litt ansvar for hvilke låter som er valgt. Det synes jeg er stor stas. Ja, men det jeg må si er jo også det at Grand Prix-fansen er jo som fotballfansen. Nå skal jeg ikke snakke mye om Bodø/Glimt, men dere har jo sett hva som skjedde oppe i Bodø, og hvordan de holder på. Og det er litt, altså, jeg lanserer alle de nye spillere hvert år. Og det hilsen, det er samme metodikk, det er samme greia, ikke sant? Jeg har på meg gullsko. Hvorfor det? Jo, for vi skal ta gull. Om det er serie, eller om det er Europacup, eller hva det er. Så det er liksom, tankens kraft er mye større. Og hvis ikke jeg har fansen med meg, og det er jo det jeg sier med Grand Prix-fansen, er jo akkurat som fotballfansen, med i motvind og i medvind og hele veien. Sånn at dermed så må jo dere ta del i det. Og det var jo det første jeg tok tak i, når jeg så at det var ikke så veldig ønsket i de årene, eller det første året jeg begynte, så var ikke det noe spesielt ønsket at Grand Prix-klubben, jeg tok dere inn i pauseinnslagene, for jeg var bare pauseinnslag i 2007. Mm. Og da begynte jeg liksom å finne ut, hvor mange er det i Alta som er med i Grand Prix-klubben? Jo, det var én. Og så går jeg hjem til henne, ikke sant? Og danser Genghis Khan. Og det tenker jeg, det er litt sånn, og det er litt sånn fotballaktig. For dere kommer til å være der alltid. Og så er det morsomt at du sier det, fordi ja, det er morsomt at du sier det, for entusiasme, det smitter. Jeg er ikke interessert i fotball i utgangspunktet, jeg er ikke veldig fascinert av det heller, men jeg satt på en pub
i Svolvær i november da Bodø-Glimt spilte mot et eller annet lag jeg ikke husker, men det var en viktig kamp I Europa. I Roma, ja. Og jeg satt der, og jeg ble altså så nordlending. Jeg heia på Bodø-Glimt, ifra Gjøvik, Gjøvik-Lyn, helt borte. Så jeg ble fotballfan, i hvert fall i de to timene, og sånn tror jeg det med MGP også. Så vi der uansett, ikke sant? Og så godt at du ser det. Vi på en måte surdeien da. Jo, men også må jeg bare si, når du sier det med Roma, og Bodø-Glimt, ikke sant? Så laget jeg en dokumentar om han ene av de bergguttene fra Bodø-Glimt som tok sitt eget liv i fjor jul. Så har jeg vært og gjort en jobb i Milano, hvor det var en svensk dame som jobbet, hun halvt svensk, halvt italiensk, og så sier hun, hvem du? Og sier at jeg vet ikke hvordan, for at de damene jeg jobbet med var 50, liksom gerne damer over 50. Ja. Og så sier hun, men hvorfor de så glad i deg? Og sier, nei, for jeg vel kanskje han Christer Björkman i Norge på et vis. Mm. Eller han har mye større makt. Og så begynner hun å fortelle meg om... og så sier hun plutselig, på julaften to år etterpå, og mamma sier at du på SVT. Og så sier hun, mamma har drukket. Og dette klokka 7 på dagen. Og så sier jeg, hva du mener? Nei, og da hadde vi har jo et program på NRK Klassisk og P2 som heter Klassisk Forspill. Og lager vi en konsert, og så hadde vi med oss Sanna Nilsen. Nilsen, Eurovision. Så dermed så jo vi selvfølgelig på SVT. For at Sanna Nilsen sønger jo inn jula bedre enn noen andre. Og så måtte jeg be om unnskyldning at mora di ikke full, hun hadde rett, jeg på SVT. Men det ingen som spør om du skal være med på SVT med ditt program. Og dette var da hun svenske i Roma. Og her kommer historien, jo at hun, Victoria, som med i Måneskin, hennes far har et reisebyrå. Og hun jobbet for faren sitt reisebyrå. Så at jeg visste jo Måneskin for 5 år siden. Jeg visste jo lenge før. Jeg visste jo når de sto i Roma og sang ute på gata. Visste jeg om dem. Sånt, det har vært en sånn artig reise med at jeg har fulgt dem på et sånn koko-nivå. Men som liksom, altså driven og løsten har vært mye større enn alt annet. Sånn at... Når de ble med da i San Remo, så skriver jo jeg til henne, ikke sant, at hallo, nå kommer jeg, ikke sant, de vinner hele skiten. Og så hun litt sånn, jo, hvis ikke du tror på det, hvem i faen skal tro på det? Så jeg har jo hele hennes familie på min side, og dette jo tilfeldighet, jeg tror ikke på så mye tilfeldighet da, men det gøy. Det veldig gøy. Du, vi må bare ta litt sånn praktisk her, fordi det folk som spør, hvor Ulrikke? Hvor Ulrikke? Ulrikke kommer, men vi, unnskyld, jeg har, de som så livestream i går vet at jeg nå god venn med Omikron, så jeg sitter her og har koronasmittet, men jeg har godt bevann, så dette går fint. Men Ulrikke Brandstorp, hun kommer klokka 8:30, sammen med Merete Trøan, men nå vil vi først la Per Sundnes komme med utenfra blikket, og så tar vi artistblikket etterpå for ikke å blande det. Sorry, så det er derfor vi gjør det sånn. Stopp meg når jeg blir for mye, ikke sant? Ja, men det går fint. Jeg synes det spennende å høre på, men vi skal pense oss inn mot årets låter, og jeg synes vi godt kan gå rett på sak. Jeg vet at du nordlending og liker å ta det rett på, og da det noen som spurte her, jeg finner ikke akkurat igjen her nå, men hva synes du om årets nivå, var det noen som spurte om, så kan du bare ta det sånn, rett og slett. Nei, jeg tenker jo at når vi begynte å jobbe med dette, så hadde vi sånn året jeg begynte å jobbe, da var jeg bare kommentator i 2007, og da var det ingen låter som gjorde seg bemerket. Sånn at jeg sa, vi må jo ha noen mål, hva skal skje, ikke sant? Vi kan ikke bare si at det skal på radio eller på TV eller hit og dit. Sånn at jeg synes jo det litt sånn at de har gått seg litt vill i disse unge låtskriverne og låtcamps og alt mulig. For at vi leter jo etter hits, holdt på å si. Altså, vi var jo ute på søken, hvor liksom Fairytale? Hvor den neste? Hva jo? Altså, Yes Man var jo kastet, den var jo kassert som låt ifra låtskriverne.
men jeg klarte jo å gå inn i deres Mac'a eller PC og sjekke ut hva er det her, ikke sant? Kan jeg høre på den? Kan jeg få lov, ikke sant? Og finne de tingene som jeg tenkte kunne kle denne. Nå er det 6 av 10 låter, liksom jenter mellom 25 og 35 år, som ser unektelig like ut, og flere konkurrerer, konka ut hverandre, ikke sant? Det er to sånne her, etno, eller de ene... Oda og Gondrosen, og Maria kanskje, som er litt sånn norsk. Ja, som jeg tenker at det hadde vi aldri gjort. Vi hadde aldri en gang introdusert dem i ulike delfinaler, i fare for at vi står med en finale hvor de konka hverandre ut. Og det er jo bare, altså, mitt parameter er jo mamma, som bruker 5 kroner, og da blir hun forvirret, ikke sant? Så da stemmer hun på en annen. Eller, og nå, og det synes jeg også, hvis jeg skulle si en annen, så er det jo det med den avstemningen, er jo at jeg vet jo at alle som er over 60 stemmer jo ikke, for de forstår ikke å logge seg inn, dessverre. Og det er jo en del av den store, altså Rybak hadde jo ikke overlevd i et år som dette, på grunn av at det er for vanskelig å logge seg inn. Dere synes jo ikke det som sitter og har webcast, men min mor kommer aldri til å stemme igjen, liksom, for at hun kan ikke sende en sms eller... Så du er litt på en måte litt sånn Grand Prix-senterpartiet her, som vil reversere litt, gå litt tilbake til sms. Er det noe av løsningen, tenker du? Eller? Nei, men jeg sier bare at... Men vil ikke ha... Hvor mange stemmer vil vi ha, da? Vil vi bare ha de, og så de hjertestemmene og... Altså, jeg bryr meg ikke om hvor politisk korrekt det er, eller hvem det er som bestemmer noen ting som helst, men jeg bare tenker at det er så rart at jeg spør om hva du har stemt på. Hva da? Jeg ser jo på Farmen kjendis. Ja, men det er jo ikke nå. Nei, men har du jo opptak? Og så blir det sånn, ja, men du skal jo se på Grand Prix, for Guds skyld. Men jeg blir ikke interessert for at de ikke kan stemme. At de forstår ikke... Og det ser jo jeg, vi sitter på hytta, vi har 5 gjester, og 2 gidder ikke. For de gidder ikke å logge seg inn. Og vi er livredde for algoritmer, og hvor vi legger navnet våre. Så derfor tror jeg også det er sånn, denne løpet etter de unge, hvem som er yngst, er litt sånn fåfengt. Jeg synes det er litt kjedelig. At jeg skulle ønske at... man hadde sett litt mer på den voksne målgruppa, som er faktisk de som ser på TV, hvis man ser sånn statistisk sett. Og det er derfor de har dårlig sett her også, for de begynner jo ikke bry seg, rett og slett. Ja. Det er interessante synspunkter, fordi det er jo, jeg bare husker, klassisk eksempel, altså da Finn Kalvik, han kom jo fra, dette er en liten sånn allegori som kanskje ikke holder helt i mål, men han var visesanger, kom fra viseklubben Dolphin, hadde en stjerne innenfor visemiljø. Vips, så ble han popsanger med ABBA, og så begynte han å ta avstand fra visepublikummet sitt og skulle bli popsanger. Vips, så hadde han mistet begge to. Han hadde hverken troverdighet blant visepublikummet eller poppublikummet. Kan vi risikere det samme med MGP, at de prøver så utrolig å nå de unge og hippe, men de vil aldri egentlig helt være der, så mister du faktisk også... kjernepublikum, er det det du antyder litt? Nei, det jeg tenker bare på at når jeg begynte å jobbe med dette, så spør jo jeg helt sånne her åpenbare spørsmål. Hvem er det som stemmer? Finnes en oversikt? Telenor, kan dere være så snill og komme og vise meg? Og så får jeg kjønn, alder, alt mulig. Og så bygger vi delfinalene på det da. Åja, det er for lite rock. Det er for få menn som stemmer i alderen 40-60, ikke sant? Det er for lite ting som gjør dem at de tiltrekkes. Og det ser du jo hvordan de stemmer ut, alle de tingene, som kunne vært interessant for en mann på mellom 40 og 60. Men det er jo et bevisst valg, tenker jeg. Det må de jo tenke på. For vi satt jo der og analyserte disse. Altså, vi hadde jo sånne tallknekkere som kom på NRK og viste oss dette er stemmegivninga. Vi fikk aldri tallene, og jeg er veldig lite ute etter hvor mange flere stemmer hadde denne eller den andre, men jeg er mer ute etter geografi, altså sånne der ting som du kan se på det. Men det nye stemmesystemet, tenker jeg,
Det är lite för mycket sån hjärte och Barbie. Hjärt och smärta håller på sig. Hilsen från nabobygden hade hoppas sig Erik Finnbakk skriver: "Hej Per, jag är också på samma nabolag som devön din, väldigt kul och fin fyr. Jag har alltid varit fan av dig. Du var ju general Rybak 2009. Har du någon bidrag I år? Du tror kan uppnå det samma." Kläm från Finnbakk och då kan vi gå på det frågsmålet om du I årets startfält, även om du har din mening om att det kanske är lite ont och stemmesystemet har du sagt din mening om, men är det en låt du tänker där kan ha potentiale till att vinna? Du tränger inte si vilken ännu, men du kan få svara. Är det en låt du tänker har potential till att vinna eller greja? Men alltså allt har ju med en sammanhang att göra, så du måste se sammanhangen I ting. Men när vi alltså när vi älskar Loreen eller vi älskar Måns Zelmerlöw eller vi älskar Rybak eller så eller till och med Maria eller och så är det ju ett eller annat där och den älsken där har jag inte fått för mig. Och det gör ju också sån att media blir ju också med en gång intresserad och den har jag inte sett ända annat än att det är sån där han är mer sån gimmick. Jag vet ju kanske kommer att vinna men koffer är ju på en måte som vi har sett att Irland har sent för och som inte funkar. Jeg aner med hvilken han tenker på da, Morten. Vi har en liten gul mistanke der, ja. Vi har en utfordring. Vi har noen minutter igjen før vi skal slippe til de andre, Per. Og vi har en utfordring til deg, og det er å finne din topp tre I årets startfelt. Og si litt om hvorfor det disse som dine topp tre. Kan du begynne på tredjeplass, kanskje, hvis du har arrangert det? En gammel mann, ikke sant? Sånn at Mørdal, han skriver jo låter som Mørland. Går... Altså, han... Mørland, sorry. Men jeg har ikke jobbet... Du sa du var gammel, så det går bra. Vi har koronahjerne, du gamle. Gammel og dement. Mørland, sa han. Ja. Men han skriver låter som I en sånn en Eurovision-tradisjon. Det er grandiost, og hun leverer som pokker. Och det var Sofie Fjellvang. Sofie Fjellvang, Made of Glass. Og vin. Så min tredje. Ja. Och så är det då Anna-Lisa Kumoji som jag jobbar med I West Side Story så är ju lite innabil, men hon är också sån hur blev det av kärleken och glädjen för det är fan mass med death and misery och vi ska ju inte dö ända. Det är Eurovision. Vi ska ju resa till alltså till Italien. Gledens, altså, ja, de har mye tristesse der også, da, men likklede I Torino, for eksempel, jo også ja, morsomt. Apropos for, death. Ja. Ja. Men, så Anna-Lisa jo også en sånn der, når hun kommer på scenen, ikke sant, så tenker du, ja, det I hvert fall noen som har det artig her. Og fest. Kanskje litt for artig for mange, sånn at... Men hun min nummer to, og så det da de ene ulvene. Og det på godt og vondt, for jeg tenker at det gimmicky. Vi så Lordi gjorde akkurat det samme, og gikk til topps, men med en låt som var mye mer grensesprengende I sin tid, I forhold til at Wigwam hadde... Og hvor deilig var det når Wigwam kom på scenen av det? Ja. Ja, så plutselig så ble den scenen helt annerledes. Da ble ingen plass til, ikke sant? Da ble det helt utrolig levende, og altså, jeg tenkte, hvorfor har ingen tenkt på det? At de og veldig sånn fri regi, tenker jeg på, når jeg tenker på Wigwam, kom opp på scenen der med det der oransje flagget, liksom, det veldig fri regi, og et annet eksempel på fri regi, som jeg av og til savner litt I Grand Prix, det jo da pausenummeret 2008 med Jahn Teigen, som egentlig, kamera følger Jahn, Jahn skal ikke følge noe regi. og da kom også scenen til liv, så jeg tenker at det for meg et eksempel på at det kan bli for regissert og for innøvd, men det en annen sak. Men det jo, det må jeg si, men det som helt poenget, var der var også jeg sånn, jeg begynte å jobbe med det I 2007, og så sier jeg, hva pauseinnslaget? Nei, det må jo være noe. Så jeg, nei, det Jahn Teigen. Ja. For det var det jeg kunne. Det var det jeg visste. Det var det jeg ville, ikke sant? Det var Anita Skorgan, Anne-Karine Strøm, bla bla bla, de platene som jeg hadde. For siden så ble jo livet mitt veldig kjedelig etter 70-tallet. Og vi laget det, så jeg fikk jo fra Jahn Teigen et brev etter det pauseinnslaget.
at du verdens beste fyr. Tenk at du så alt du hadde gjort for det norske folk, og klarer å pakke det inn i en sånn tullegreie. Og så, ikke sant, kom Maria inn, og det er jo bare kjærlighet og kjærlighet og kjærlighet, og det, sånn var det med meg og han siden. Og han var jo kanskje den første store stjerna jeg hadde. Jeg har to autografer, og det er han Jahn Teigen og ho Madonna. Åh, fantastisk. De henger fint ved siden av hverandre, de. Ja, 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 ja. Britt Engum spør her, hva tror du sjansen til Subwoofer i Italia? Da kommer vi ikke videre til finale, dessverre. Men at det blir gøy så lenge det varer, og det er jo litt sånn som jeg lærte av Christer Bjørkman, at vi må ha det gøy hjemme, så får det gå som det går. Og det tenker jeg litt sånn, når hun, Stella Mwangi ikke gikk til finale med Haba Haba, ikke sant? Så ja. Dårlig. Og jeg og Morten sto der på de euroklubbene og danset for livet med den koreografien som Mathias Carlsen har gjort. Ja. det var så superinteressant at jeg trodde vi skulle vinne igjen. Men da var det noen andre, altså det var noen andre preferanser som kikket inn. Og så tenkte jeg, ja da ble vi nummer 11. Nei, jeg tror vi ble nummer 17. Det var langt unna. Ja. Så det var veldig rart, og det er jo fremdeles sett på Haba Haba. Altså, jeg blir spurt om å gjøre sånn der en gratisarbeid for barnehager og ungdomsskoler og sånn. Og da er liksom, det er Voi Voi og det er Fairytale og alt mulig. Men Haba Haba er også der, alltid. Og det er mange måter å vinne. Jeg tror det var Tix som sa det faktisk, at det er mange måter å vinne Grand Prix på. Og det er ikke alltid å komme på topp på pallen, men det er det å skape den. Som du sier, denne legenden, og man skal ikke se så lenge på et paradetog på Pride før du hører Haba Haba, for eksempel, som har nei, nei. Ja, selv om ja. Den ikke gikk videre i en semifinale i Düsseldorf. Ja. Men det er sånn, det som jeg elsker med hele greia, at det er uforutsigbart, og jeg beholder min sånne ungdomsnaivitet, at jeg visste at Rybak kom til å vinne, for det så jeg på alle rundt ham. Men med Stella og alle de, altså Morten og hele hans gjeng var jo med oss for å bygge rundt, altså alt rundt med Stella, at vi trodde det. Altså vi, og når hun ikke gikk videre, så fikk jeg sjokk. Island fikk sjokk, alle fikk sjokk, ja. Jeg husker at det var jo den låten i den semifinalen som fikk best respons fra publikum i salen. Det var den låten av mest liv. Ja. Så jeg var helt sjokkert over at ja, dette går rett videre, tenkte jeg, for liksom, det er jo plain sailing, tenkte jeg, for det er jo, folk tar hele salen tok av. Ja. Men klart, det noe med det, lyden i salen er på en måte alltid bedre enn lyden på TV, så det er ikke alltid man hører at liksom, det er ikke så like bra, kanskje bestandig det som kommer på TV-skjermen, og det som de som stemmer skal høre på, det er liksom, kanskje der vi liksom, det går litt feil når du tror at det går bra likevel. Men det er også litt interessant for at noen har klaget på lyden nå i salen og bla bla bla. Og det er jo akkurat de samme folkene som har jobbet, siden jeg jobbet, så jobber nå med alt, både koreografi og regi og lys. Og jeg synes det er et eller annet som har skjedd, at begynner å kjede seg. For det er så mørkt at jeg jobber i West Side Story nå et halvt år. Og vet at mine dansere, som jeg danser i Lamme, eller som ikke er danser i Lamme, men som har vært i Lamme i et halvt år, jeg sitter og ser etter dem, men jeg finner dem ikke, for det er så mørkt på scenen. Og mitt problem når Maria var med, for eksempel, var at de ville ikke skru av lyset. For jeg prøvde å si, kan vi få det litt mørkere? Kan vi ha spott på henne? Nei, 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 vi må vise hele dekket. Altså, se hvor fint vi har laget alt. Og det var jo sånn vi holdt på med Rybak også. I Eurovision var jo sånn, hvis ikke dere slår av mer lys, så går vi hjem. Altså, da fær vi. Ha det litt mørkt. Men vet du hva, Per? Nå sitter to vakre og flotte artister og i venterommet her, og all ære til deg, Per. Veldig hyggelig at du var her, men nå synes jeg vi kan slippe til artistene, og så skal de få lov til å synse litt. Selveste Merete Trøan har 30-årsjubileum med
fra Visjoner i år, og vi har med oss Ulrikke som venter her. Så da, Per, tusen hjertelig takk for ærlige, gode, reale innspill. Subwoofer var din, din gull. Ja, det gjør vi. Ha det godt da. Ha det. Ha det. Da, Morten, gleder jeg meg veldig altså, til å slippe. Nå hiver vi ut gutta og ned en damene på veien. Ja, det gjør vi. Det er kjønnssegregert sending i dag. Ja, vi ligger foran eller bak, eller jeg vet ikke hvor vi er, men artig er det lel. Ja. Merete Trøan, ja. 1992, Visjoner. Hva tenker du når vi sier Merete Trøan? Det var også mitt første år på norsk finale, og første år på internasjonal finale, så det året har jeg en utrolig sterk forhold til. Og ja, hun, ja, det var mitt, mitt jomfruår som Grand Prix-fan til å være til stede, så det var et stort år. Og vi husker jo den avstemningen, alle trodde at Tor Endresen skulle vinne, og så bare plutselig kommer Oslo-juryen og bare hit i Tor Endresen og sender Merete Trøan og går til Malmø. Wow, det var mye morsomt der, altså. Jeg husker også det, da jobbet jeg NRK, og så for å være helt ærlig, jeg kan snakke med Merete om dette etterpå, men jeg husker at jeg synes første utgaven av produksjonen til denne låta, som skulle nedover, var så, unnskyld uttrykket, billig produsert, at jeg husker, og jeg likte låta, så jeg ringte Arve Sigvaldsen, husker jeg, fra et NRK-kontor, og så sa jeg, du Arve, vet du hva, vi må... kan vi snakke litt om den låta, og så vet jeg ikke om det var på grunn av det, men det ble jo produsert litt, jeg kan sikkert Merete si litt om, og så ble det veldig kult. Så vi skal ta inn Merete her, og så lo hun på scenen, hun er jo så utrolig sprudlende, nå er hun musikkpedagog, sangpedagog, og så skal vi ha med oss Ulrikke, legende. Hva skal vi si om Ulrikke, Morten? Hun må få lov å komme tilbake en gang, for det er enda vondt med at hun vant den ikke tragisk, men en kaosfinale det var for to år siden, liksom, der hun vant passoverlenget, men liksom var så glad for å vinne, hun hadde gitt alt, og så bare slamlet døra igjen, koronadøra igjen, så bare forget it, girl! Hun fortjener å få lov å vinne en gang, og virkelig få lov til å dra ut i Europa og representere oss. Og det er jo to år siden, hun var jo den siste vi så på en Grand Prix-scene live. Ja, faktisk. Det er helt utrolig. Og så har det vært trolldrakter og maskorama etter det. Men nå vet du, nå tar vi dem inn her. Hei, Ulrikke! Hei! Hei! Long time no see, altså. Så hyggelig. Ja, så mange fine ord dere hadde om meg. Ja, det var det. Det var koselig. Og så tar vi inn også Merete Trøan, for nå skal vi ha panel. Merete! Hei! Nå er vi liksom et firehodet troll her. Jeg skal prøve å holde orden på dere. Jeg gir dere litt sånn ord etter hvert, fordi her vet jeg at veldig mange har mye på hjertet. Så, men, og det er jeg veldig glad for. Altså, også dere som er i kommentarfeltet her, kom med kommentarer, kom med spørsmål, kom med det hele. Ja, der var jo energijenta vår. Ja, hei Ulrikke! Det løfter seg liksom, og så har vi Merete ved siden av, da er det jo full energi, ikke sant, Thomas? Merete, vi satt her i Helsinki i går og hadde allsang med Visjoner, du er absolutt ikke glemt. Det er helt tullet, altså folk husker det så godt, jeg vet nesten ikke hva jeg skal si, for det er jo 30 år siden, men folk er jo helt gale. Det er liksom, husker jeg optimismen, og det er far og mor og elsker å holde på. Ja, da den har satt seg den. Ja, og så er jo du, vi som følger med i ulike sånne fora rundt MGP, du deltar jo aktivt og kommer med innspill, du. Det er jo kjempegøy, du følger med. Ja, men jeg må nesten det. Jeg tror det er en sånn miljøskade vi får, egentlig. Først har blitt forelsket i den institusjonen det tross alt er, da, av et musikkprogram. Det var jo sikkert flere enn meg som satt med kassettspiller og tok opp liksom, fra radioen på tidlig 80-tallet og alt det der. Så jeg husker veldig mye av de finalene. Og så var det heldig å få bli med selv. Jeg er ikke så sikker på om Ulrikke satt med kassettspiller og tok opp kanskje. Kanskje ikke. Men Ulrikke, følger du med nå? Du er jo opptatt på Folketeatret og spiller musikal, og du endelig gjenåpnet. Gratulerer så mye med det forresten. Men følger du med på MGP? Jeg gjør jo det. Jeg har jo vært... jeg har spilt jo første helgen som var nå...
Var det ikke sånn? Eller har jeg spilt to helger nå? To helger har jeg kanskje spilt. Jeg husker ikke, skjønner du? Du har kanskje rukket to, ja. Ja, uken har vært litt kaos. Det skjedde så mye plutselig. Men jeg har jo vært sånn her hjemme, sånn, nå begynner jeg! Og endelig har jeg hatt fri på lørdager, sånn, hysj, sett dere ned! har jo kanskje plutselig kjent veldig på i år at det har røkket litt i Grand Prix-foten til Amor. Å, det gleder oss. Så det vel kanskje sånn at det blitt satt opp noen sessions som spesifikt for å prøve å skrive den neste Eurovision-låta mi, altså. Amen. Oi, oi, oi. Men det må jeg spørre deg om til. Vi har jo intervjuet alle finalartisterne, og det ene spørsmålet jeg har spurt med, hvis du må ha en duettpartner med deg, hvem hadde du valgt? Og gutta i Bilal og Nordkid sa Ulrikke. Ja, du er ikke tilfelligvis ledig i mai og kan dra til Torino hvis de skulle vinne liksom, og ha en liten duett. Og kanskje det en duett vi skal... Nei, jeg føler at hvis jeg skal ha en Eurovision-duett med noen, så det på en måte med Kristoffer Gunnestad, manager. Det han som... Han skal ikke få synge da, men det liksom han og jeg. Det jo vi som på en måte må prøve å få oppleve det sammen, rett og slett. Vi var jo så nærme, vi var jo lukta på Eurovision og så nesten tatt på den. Så det må skje en dag. Ja, det så deilig å høre deg si det, og jeg ser jo, her kommer det kommentarer, ikke sant? Gleder meg til å se deg i MGP igjen, og velkommen tilbake i 2020. Ja, det må bli 2023 da, hvis ikke du kommer inn. Nei, ja! Vi drev å tulle på, livestreamen her på at det var en sånn der torpe, som det på Farmen kjendis, at egentlig så det noen sånne artister... MGP-torpe, som bare plutselig kommer inn på lørdagen, og sånn, utfordrer en surprise! Ror inn på scenen, liksom. Ja, men det var jo en fantastisk, jeg må nesten si at det jo en nyhet, det, Morten. Ja, da, vi har ikke noe imot at den dama der kommer og prøver det på nytt. Nei, det har vi ikke noe imot. Men la oss pense oss inn i det fantastiske nyhet. Vi kunne snakke masse om komme med ideer til Ulrikke. Det kan vi komme med, hvis du spør. Men la oss snakke litt om det som startfeltet i 2022, da. Og der enn så lenge ikke noe Ulrikke, ikke noe Merete Frøan heller. Så dette kan vi vurdere habilt og ordentlig. Merete, hva ditt hovedinntrykk av årets startfelt? Vi hørte jo Per Sunde si at han synes kanskje at NRK virkelig desperat etter å nå de unge, og at det kanskje litt for smalt felt, og at det litt... Han snakker om at det kanskje virker litt sånn alvorlig og litt sånn, ja, litt dystert. Ja, altså, ja, jo, jeg kan se den. Jeg personlig blir jo egentlig veldig glad når vi da har innslag der det egentlig ikke skjer så veldig mye mer enn at artisten bare står der med hele seg og bare syng. Mulig jeg veldig oldschool da, men altså, det jo oppskrift som hele tiden. Det gjorde jo Ulrikke med bravur da, om det er lov å si. Det var helt fantastisk, og det held i massevis. Vi trenger liksom ikke mye fims, fjams og fugger på høvet og sånt. Da blir jeg litt grinet, faktisk. Men det overvekt av ballader, da. Ja, det jo det. I år, men spørs om vi kanskje må se noe som freser litt. Ja, og vi kommer litt tilbake til konkret hva du da tenker på, men dette med folk som står alene og synger, Morten, det har vi jo sett en suksess, altså Barbara Pravi fra Frankrike for eksempel, kom jo på andre plass, sto der virkelig alene, men der fikk jo det til dette lyset som jeg også savner litt i årets MGP, at du får tak i blikket og øynene til artistene, for jeg får ikke tak i øynene til artistene, jeg vet ikke hva det kommer av, men de så, det jo viktig da hvis han bare skal stå der. Ja, nei, jeg så jo også, jeg ser på svenske Melodifestivalen, og de får jo tak i øynene. Du ser ikke det mørkt rundt, men du får liksom, øynene ser du liksom, så det noe med at de klarer å få liksom blikket og liksom den intensiteten du som artist skal levere med blikket ditt også. Du synger ikke bare med munnen, du synger med hele deg, og liksom, eller opptrer med hele deg, så da blir det litt trist hvis du bare hører noen som synger bra, men liksom ser bare en sånn blurry ting, liksom, så der har NRK en vei å gå og liksom å få. For de artister som virkelig kan levere, leverer jo med hele seg. De leverer ikke bare med vokalen. Men Ulrikke, du sto jo alene. Sang Attention.
med gullkjolen din, og det var vel kamera som gikk rundt deg, og det var veldig stilig på TV, og vi så jo det intense blikket ditt. Og så 2016 så gjorde du noe helt annet, da var det jo dans og moro og blått hår og full pakke. Å ja, så du har gjort to ting. Ja. Ja, er det det? Er ja, men det føles som, jeg hadde jo ikke funnet meg selv enda, det er jo helt tydelig. Men det var jo gøy det også, men jeg har jo på en måte, etter hvert som jeg har blitt eldre og funnet liksom, meg i musikken og sånn, så har jeg jo skjønt at kanskje det jeg liker veldig godt er jo det å på en måte connecte med publikum. Og der var jo attention for meg på en måte litt sånn breakthrough personlig da, sånn musikalsk også. Hvor jeg også skjønte liksom at det med følelsene og, men det hadde liksom at i 2016 så var jeg jo ikke gamle jenta her, at jeg hadde kanskje ikke opplevd så mye i livet som gjorde at jeg hadde så mye, jeg følte at jeg hadde ikke noe å fortelle enda. mens nå som man har på en måte opplevd litt kjærlighet, sorger og diverse, så har man kanskje mer å komme med da, fra hjertet. Mandy skriver her, du var minst like smashing i 2016. Alt klær den smukke, sier Mandy min. Hun er jo superfan da. Jeg mente ikke det mennene. Kompliment er kompliment uansett. Ja. Men her er et annet type kompliment. Det var det jeg mente. For Lone Rathorp skriver her, og her er vi på en helt annen planet, og sånn som du også snakket om, Merete, at bare at det er en sang som står for seg selv. Hei, Rytte. Jeg tenkte den der låta, Attention, jeg skal synge den i en minneseremoni til lillesøsteren min. Den betyr veldig mye for meg. Jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre den låta like bra som bra, står det der. Nei, deg, ja. Så, ja, det må som deg, ikke sant? Ja. Så her ser vi at Eurovision, MGP, det treffer jo på så utrolig mange strenger. Og jeg er også blant de som mener at underholdning, det er faktisk ikke bare stasj og party og fest. Det er underholdning, er følelser, og det er alle slags følelser. Og hvilken respons har du fått etter at du har gjort attention når du ser for eksempel Lone skrive dette her i dag? Ja, altså det var jo kanskje noe av det som jeg synes var kanskje noe av det mest spesielle fra det sekundet hvor attention ble, den ble jo kommet ut litt for tidlig og noe greier, den ble jo lekka på den torsdagen eller hva det var, husker jeg. Og det var det at jeg fikk så mange tilbakemeldinger på at folk over hele verden kjente seg igjen i teksten. Og at det betydde noe for at man, folk som kanskje var, kom ut av forhold eller inn i forhold og diverse, hvor man liksom, eller hadde hjulpet til å komme ut av noe, altså sånn. Og det fikk meg liksom til å innse at shit, musikken min kan bety noe for veldig mange mennesker, og derfor har det også blitt liksom ekstremt viktig for meg at hvis jeg skal gjøre Grand Prix igjen, så må jeg ha på en måte den låten, jeg må ha den låten som betyr noe for meg, og som betyr noe kanskje forhåpentligvis for andre, at jeg vil liksom ikke bare stille med hva som helst da. Nei. Det må liksom komme fra hjertet. Det er veldig viktig. Ja. Jo, jeg skjønner. Ja, men det er kjempefint. Merete, visjoner av en drøm, gir meg dimensjoner av en bønn. Refleksjoner av en bønn, ja. Det er rim man husker. Hvor nært sto denne låta hjertet ditt i 1992? Ja, hvor lang tid har vi holdt det på å si? Bare begynn du. Ja, jeg skal innrømme en ting. Da jeg hørte demoen første gangen, sammen da med min daværende manager, så var jeg livredd. Jeg tenkte, kan jeg gjøre det her? For det var veldig sånn dramatisk og bastant, liksom ompa-disco da, nesten. Og så leste jeg teksten. Og den, vi fikk jo litt tynn da i Sverige, fordi det var så mye ord i teksten, og vi skulle jo redde verden og elske far og mor og neste kjærlighet og greier. Men altså, ja, egentlig da, med alle de ordene så kunne vi jo for så vidt ha blitt en bedre verden, og det hadde litt å si for meg. Men jeg er veldig enig med deg, Ulrike, i akkurat det jeg skal han først delta og bli med en gang til, for da låta hefte ved deg også 30 år etterpå. Det er greit å kunne stå for det altså, og det kjenner du jo inni her. Det er så nydelig det, synes jeg. Ja. Mandy, har du noen visjoner og ambisjoner å delta igjen i MGP du da, Merete? Jeg har tenkt noe særlig på det egentlig, men kanskje har vært artig å stå på låtskriversida eller noe sånt, men nei, jeg er en gammel, sa han, ikke da.
Nei. Nei, men nå må vi ta... Ja, ikke sant? Per Sundnes holdt et flammende innlegg for at også oldiser skal få lov til å stemme og skjønne hvordan man stemmer i MGP, var Per Sundnes sitt utspill. Nå ja. Tror jeg nok at det mange over 60 som greier å logge seg inn på en app, men jeg skjønner hva han mener. Ja. Det jo noe i det, altså. Det er jo... egentlig litt rart, det der med at Grand Prix, det er forbeholdt liksom bare en type publikum, enkelte som sier alle elsker og hater det, men det ingen som innrømmer at de elsker det. Eller jeg kan godt gjøre det. Jeg innrømmer at jeg elsker det, for det er jo show og tur og tøys og i hele tatt. Vi er to, ja. Fire, kanskje. Men det fenger mange, altså. Mange generasjoner. Og det er spennende, ikke sant? Ifra sanger som betyr noe, som man har lyst til å synge en minneseremoni, til kostymer og glitter, og det er det som gjør det så nydelig, og her er brå overganger. Hei Ulrikke, Stina Marie Jakobsen. Hei Ulrikke, jeg er stor fan av deg, utrolig fin glittertopp, lurer på hvor du har kjøpt den. Takk, jeg måtte jo pente meg for anledningen. Så hyggelig. Hvor er den fra? Den er fra Veramoda, er den fra? Veramoda. Ja, ja, ja. Sendingen er sponset av. Ja. Ja, du... Det er det neste. Vet du hva, noe jeg synes er søtest av alt med MGP, jeg tror det er tredje året nå, vi kan mene om vi vil om sponsing, NRK, det er et politisk spørsmål og sånt, men altså det kommer sånne, sendingen er sponset av, og så kommer den her Viken Folkehøyskole på Gjøvik, som også er en musikkfolkehøyskole, bitte liten musikkfolkehøyskole som er med og sponsor MGP. Jeg synes at det er så nydelig, jeg måtte bare få sagt det. Bittelille folkehøyskole. Men Morten, skal vi bevege oss litt inn mot hva disse våre gjester synes om årets startfelt, eller? Ja, vi har jo spurt dere om å komme med topp tre, deres personlige topp tre. Så kan du begynne med Merete, hvem er det du ser i topp tre, hvis du får lov å bestemme eneveldig? Ja, jo, jeg har tre klare favoritter, tror jeg. Jeg blir veldig glad i den her North Kid-låta, så jeg synes jo Bilal er utrolig søt fyr. Og jeg har vel en følelse av at Chris Martin i Coldplay har drept for å gjøre den på engelsk. Det er en veldig sterk låt. Og så er jeg jo litt glad i sånn Ringenes Herre og Star Wars og sci-fi og fantasy og sånn. Så Maria Moen... har jeg sansen for. Jeg ble så glad da hun gikk videre fra broket vei, altså, for hun. Og så gikk det bra helt til slutt. Og så er det jo da de her ulvene, da. Jeg vet ikke hva det er med det, altså. Første gang jeg hørte låta, så tenkte jeg, hva er det for noe tull? Men den er så smart. Det er så utrolig smart, for det er litt absurd. Og så er det en sinnssvakt bra håndverk. Limer seg jo fast, da, på hjernen. Jeg har vært din øverst i år, må jeg si. Det er veldig spennende topp, synes jeg, fordi du er jo sangpedagog, du kan din musikk, og jeg er jo enig med deg, det er en ganske intelligent skrudd sammen låt, blant annet den der lille detaljen jeg hekta meg opp i, at den der ulvehyl i starten, det er samme som går igjen i refrenget, så egentlig så starter den med refrenget, og den går på sånn frekvens i hjernen, det ulvehylet, det fester seg her, og så hentes det opp igjen med full blåserekke i refrengen, og det er ganske genialt gjort, altså. Det må jeg si. Ja, det er like der midtpartiet også, da, altså, give that wolf a banana, give that wolf. There's wop, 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 ikke sant, du får sånn wop, Gangnam style. Ja, det er jo en TikTok-låt, ikke sant, på mange måter, det er et moderne fenomen-greie. Ja, men spennende topp tre, da skjønte jeg det riktig, så hadde du da North Kid på tredje, Maria Moen på andre, og Subwoofer på første, hvis du har rangert dem, var det sånn? Ja, det er helt riktig. Skal vi spørre Ulrikke da, om du vil gå løs på dine kolleger her? Ja, ja. Jeg synes alltid det er så vanskelig også, liksom, for at man vet at det har vært meg, og plutselig er det meg igjen, og skal man synes og sånn, men man har jo sine personlige favoritter, sånn er det jo bare. Og jeg ble faktisk litt overrasket over, for min topp tre har på en måte skiftet seg litt ettersom de har hatt opptredene sine. Ja, så min nummer én for øyeblikket, jeg sier for øyeblikket, fordi det skal jeg forklare, og det her var faktisk en låt som jeg, som ikke var i topp tre til å begynne med, men Oda Gundrosen sin Hammer of Thor,
Ja. Når hun fikk det sceneshowet og sang meget, meget godt live, så ble jeg så gira. Jeg skrek her hjemme. Så det er for øyeblikket min favoritt, for jeg synes hun leverte så sykt. Og så synes jeg også NRK hadde gjort noe her nå som var annerledes og gøy i forhold til hva vi har sett. Fordi i utgangspunktet synes jeg kanskje låten mangler, når jeg hører på den uten å se det, så føler jeg at kanskje at jeg mangler en eller annen, et siste liksom, den jeg føler at den mangler den siste omfen. Men med sceneshowet så måtte følte jeg alt falt veldig på plass. Så her tenker jeg kanskje at hun har laget en låt som man har visualisert et sceneshow hele veien, og så skjønner man det når man ser det. Ja, faller sammen. Ja, det faller på plass. Liksom. Brikkene falt på plass, og jeg, det jeg kanskje følte manglet når jeg bare hørte den på Spotify, det fikk jeg der da. Og så er jo jeg er jo en sucker for Bilal og hele guttegjengen der, og ikke minst Kristoffer, min managervenn, og ikke minst gutta som har skrevet låta også. Det er en sånn låt som jeg hele tiden går og nynner på. Og jeg tror de kan bli min nummer en. De liksom ligger på andre plass fordi at jeg følte at sceneshowet deres tyda litt på at hei, kan dere plutselig komme og opptre på lørdag? at det var tydelig at liksom, hadde vi hatt en uke til, så hadde det kanskje vært hakket. Liksom, ting hadde vært litt mer on time, og hakket liksom... Vassere, helt riktig. Sånn at når de nå har fått den tiden de egentlig skal ha til finalen på å liksom, være der de skal, så har jeg meget, meget troa på den gjengen der. Og så sliter jeg litt med tredjeplassen. Jeg er veldig, veldig også glad i Maria Moen sin låt. Veldig. Og så synes jeg jo også det er noe fengende med Ulvene. men Ulvene sitt sceneshow skuffet meg litt. At det er liksom så... Og så synes jeg sånn, hvis jeg veier sceneshowet til Maria Moen opp med Oda sitt, for det er ganske like låter og litt så vant Oda sin. Så det er jo litt sånn smak og behag og liksom, ja. Så jeg har en delt kanskje med Maria Moen og Subwoofer på tredje. Det var mye prek. Nei. Du ble invitert, vet du. Så det var ikke derfor du ble stille, men jeg må notere, vet du. Sånn, så derfor blir jeg litt stille. Det er veldig interessant. Morten, har du noe innspill til... Vi kan jo se her da, altså, se på notatene her. Nei, det er jo ikke noe overraskende artistvalg hos noen av dem, og det er jo disse er jo snakket om som å være ganske høyt i pipen, liksom. Det eneste liksom, på en måte har glemt, skal vi liksom si, det er jo Elsie Bay som liksom, men hun har liksom, det er jo 5 uker siden hun var på, så det er ikke så rart at hun på en måte er litt glemt, og så det er vel den eneste vi liksom ikke har fått høre av dem, som liksom var, som er liksom oppe i som det tales om, så det er blant favorittene. Og som jeg tror, og så kommer til å løfte sceneshowet sitt på lørdag. Det føler jeg meg ganske trygg på. Det tror jeg også Farida kommer til å gjøre på ulike måter. Så jeg er enig med både Ulrik og Merete at det henger litt sammen med hvordan spiller dette seg ut live i den rekkefølgen som blir. Når vi kan sitte rolig og se 10 låter etter hverandre uten å slippe, unnskyld uttrykket, dette maset om å stemme hele tiden, for det er jo som å være med budrunde på en leilighet. Du blir jo helt sånn øre i huet. Du må by før 12 budfrist. Skal vi kjøpe den leiligheten? Ja, stem. Hva stemte vi? Jeg vet ikke jeg, men det går videre da. Så det blir litt sånn stemning i stua da, helt panisk. Så da kan det skje noe annet, tenker jeg. Ja, men det er litt spennende der med den Elsie Bay-låta, for i huet mitt så var det den Bond-låta som nesten ville ha vært med på rulleteksten, liksom. Men jeg synes den er litt kjølig, jeg vet ikke helt. Og så begynte jeg å grine da jeg så den på TV, og kanskje av feil grunn egentlig, fordi at det var jo linet opp med masse instrument i bakgrunnen. Flotte noen strykere som har ingen sånn spilt på det, og det har vært en veldig trist symbol på de siste 2 årene for kulturbransjen, kan du si. Ja, vet du, og det nevnte jeg faktisk for Elsie Bay da vi hadde livestream med henne, at jeg, og hun er jo veldig sånn kunstner i måten hun tenker på, da hun sa at hun var opptatt av at folk skulle tenke hva de ville om det sceneshowet. Noen har jo sett at det er vel det ultimate ensomme da, ikke sant? Låta handler om ensomhet og forlatthet.
Og det mest ensomme må jo være et instrument som står klart til å bli spilt på, men som ingen spiller på. Og det tenker jeg at Elsie Bay skildrer kanskje det å være dette instrumentet da. Men det er ingen til å spille på deg, ikke sant? Så det er jo, ja, nei, det er fascinerende. Og det var kanskje sånn det skulle virke på deg da, at du ble rørt av ulike grunner, jeg vet ikke. Ja, jeg gikk helt i kjelleren. Det gjorde det. Ja, jeg ble ordentlig det. Gikk du helt deg mer vin i kjelleren når du gikk ned i kjelleren? Ja, det var jo litt... Men så spørs det da, ikke sant? Er det målet at folk skal gå i kjelleren og gå ned og hente bag-in-boksen sin, liksom, og sitte gjennom natta og drikke seg småfull og gå ut på jokeren på søndag morgen og kjøpe seg noe? Altså, det er jo litt sånn, det er jo litt depressivt i det hele, ikke sant? Så det er... Men kanskje det er poenget å bli litt rørt, jeg vet ikke. Ulrikke, hva tenker du om Elsie Bay siden vi ikke nevnte den, og den ligger jo som oddsfavoritt nummer to, og er nevnt av mange, det er derfor vi bruker litt tid på den, og likevel selv om dere ikke nevnte ja, den. Ja, ikke helt min... Jeg sliter litt med at jeg synes det høres ut som en Lana Del Rey-låt, helt ja. Personlig. Så ikke helt min favoritt. En veldig fin låt, og hun synger veldig bra. Men ja... Ikke noe sånn jeg tenkte at, åh, det er min favoritt. Men det er det jeg elsker med Grand Prix, da, at det er jo noe for enhver. Ja. Og så var det innom Norse Kid, selvfølgelig. Jeg vil jo bare si, alle må gå og se denne kortfilmen Love Stories, eller hva den heter for noe, på Norse Kids YouTube-kanal. Fantastisk, fantastisk historie. Har dere sett den, eller? Ja, og det her må jeg så skryte litt av også min manager, da, Kristoffer. Ja, ja. Som det som og som også er liksom viktig, synes jeg, at den som vinner skal jo representere Norge. Og det vet jeg at med Kristoffer på laget så vil man gjøre alt man kan for å representere Norge på best mulig måte, og det viser så mye i det, den jobben som legges rundt, da. At man slipper ikke bare den låten, og man gjør ikke bare det opplegget, men man legger så mye i det. Og det er det jeg elsker så mye med Grand Prix, da. Og sånn, det er derfor jeg også har sagt for eksempel at jeg ikke ville være med, jeg ville ikke være med igjen, for jeg vet at man kan reise rundt i Europa, og liksom gjøre hele opplevelsen og være der med fansen og sånne ting, at liksom, det er noe med det hele, at man må jeg blir så lei meg når folk er sånn nei, jeg ble med bare på Grand Prix for at jeg så det som en mulighet for å slippe noe musikk og få litt blest, ja. Liksom. Da blir jeg litt sånn, nei, skal du gjøre Grand Prix så er det fordi at du vil bare gi alt du kan og være med på reisen, det synes jeg er så utrolig viktig da. Åh, Morten, er ikke det deilig å høre? Jeg kjenner for sånn provision gåsehud. Men vi kan vel bygge Grand Prix-gift, liksom, så det er fornåelig. Så det er sånn vi liker, og det er også det med, liksom, skal du være med det, så må du omfamne det. Vi har sett spesielt noen av de italienske artisterne som har vært med i Eurovision, har liksom vært store favoritter, men de har ikke omfavnet det. De bare gikk på scenen og leverte låten sin. Altså, Måneskin var jo, de leverte jo liksom sånn til men så mange av de foregående har bare levert låten sin. Og da blir liksom, det ser du som publikum, at du bare leverer, du gir ikke hele deg. Nei, det husker jeg veldig med han så den Soldi-låta. Det var sånn som jeg elsket helt til jeg så den Eurovision. Da var jeg sånn, hva er dette for noe? Hva er det her? Da får jeg sånn. Vi måtte badeferie i Tel Aviv, han. Ja. Han tuslet jo bare rundt på scenen, han. Litt sånn, ja, litt sånn relax. Ja, det virket som at liksom, jeg gjør dette for å få stemmer, spis, liksom, og det er det. Og det, no. Nei. Ja, nei, jeg er jo helt enig i det, og jeg tenker jo at mange etterlyser jo mer kjente artister i MGP. Jeg er ikke så opptatt av det. Jeg skjønner at det har betydning for interessen for showet. Det ser vi kanskje i år, at mangelen på det gjør at vi har litt færre seere. Men jeg vil mye heller ha sultne, relativt ukjente, men erfarne, for de finnes det mange av i Norge, altså, som kommer opp på scenen der og virkelig vil dette her, ikke sant? Ikke bare inn mot MGP, men også inn mot Eurovision, og stiller opp for fansen, stiller opp på presseting, og gjør den jobben ordentlig da. Da blir du elsket av surdeien, som er fansen, og da sprer surdeien seg over hele brødet. Hva er det meg og metaforer i kveld? Da var det meg og metaforer i kveld. Det er budrunder og surdeier. Et litt innspill på det var jo at i en periode, eller i hvert fall spesielt i 90-årene der, så fikk man jo nesten inntrykk av at det ikke var så kredd
å være med over en stund. Altså, det skjedde jo veldig mye rart med showen. Altså, i 92 så var det jo Sirkus Grand Prix, sant? Så kom det med sirkusdirektør og greier. Og så i 93 så skulle det jo være varieté, og 94 så var det jo strikkagensere og bjeller og OL og sånn, ikke sant? Og det, men det var en periode der det å være med i Grand Prix kunne være litt skummelt da, fordi Grand Prix ble dømt nord og ned, og det var nesten følelsen av fravær av det som du sa veldig godt, Ulrik, du må være med hele deg, og du må mene det, for du skal stå i det, og det er jo en hel pakke. Så det kan være at folk har vært litt skremt for å delta, så fordi det kan liksom være noe som stempler deg. Men det skjer jo som om det er ferdig å gå over da. Ja, men det husker jeg veldig godt fra første gang jeg var med til 2020. Der også var det på en måte, i var 2016 da, at det var en veldig overgang. Jeg følte veldig på det at det var mye mer på en måte cred å være med i 2020 enn hva det var forrige gang da. Det skiftet har liksom fortsatt og, men ja, det er jo verdens største og beste musikkonkurranse, så det er jo rart at det ikke, men sånn er det jo med alt, det går jo opp og ned liksom, så det Ulrike, hvem vil fortelle Ulrike at Mahmoud er med i år igjen? Det vet jeg. Og hva synes du om låta, Ole, hva synes du om låta, har du hørt den? Har du hatt tid til det? Det har jeg gjort. Altså sånn, den Soldi fenga meg umiddelbart mer. Men kanskje nå da, ved at det fenger meg litt mindre nå, så overrasker den meg mer når det gjelder. Det er jo lov å håpe. Og så må vi snakke litt om den dere hadde felles. Ulrike hadde vel ulvene litt sånn boblende opp på en delt tredjeplass, som du sa, og du hadde den på førsteplass. Merete, grei ut, Merete. Hvorfor ulver på første? Ja, altså, jeg har egentlig ikke noe godt svar på det, fordi den låta har bare gjennomsyret hele meg. Jeg våkner om morgenen, så er jeg, den bare sitter jo der. Du er sulten og skal ha frokost, da, ikke så hørt du tenkte hjem. Ja, det har vært så mye banan til frokost det siste, men jeg synes den låta er så utrolig smart. Og du blir ikke kvitt den samme, og du prøver, at jeg må prøve fugledansen, det har ikke funket det heller, så for meg treffer den en følelse, det høres kanskje artig, men den treffer virkelig en følelse, og for meg så oppsummerer den denne her, disse siste to årene som jeg synes har vært helt absurd, fordi at da Erna Solberg og Bent Høie liksom kom på talerstolen 12. mars og sa, nå gjør de mest inngripende tiltakene i fredstid, og så følte jeg at de sovna, og så har jeg hatt en drøm hvor jeg har sett at Trygve Slagsvold Vedum har sunget i Maskorama utkledd som fugleskremsel. Har vi hatt klemmeforbud? Har det vært forbudt å danse? Hva er det som... Dette er jo totalt absurd. Det må jo toppe seg med to gærne ulver som bare synger og skal spise opp bestemora si. For meg er det en sånn perfekt kommentar på det helt absurde og en sånn deilig forløsning av alt tullet som har vært, synes jeg, på to år. Så for meg er dette låta på rett plass for meg da. For meg er det en sånn følelsesmessig greie. Jeg blir så glad og lett av det. Så det er meg da. Og så er det ikke tull for tullets skyld. Altså, det er en seriøs tull. Det er låt i bånd, ikke sant? Ja. Mm. Og så tror jeg kanskje litt sånn at etter at man har hatt det de årene her, da, at folk trenger også kanskje trenger litt tull. Og man trenger, det er jo sånn som vi ser at Mamma Mia slår han på Folketeatret nå, fordi folk trenger det. Jeg tror kanskje ikke Le Mis hadde slått han like godt akkurat nå. Folk trenger fest og moro, at det er derfor, så tror jeg kanskje at det liksom treffer folk mer kanskje da, enn man eller vil gjort et annet år. Ja, liksom, jeg liker jo Death of Us, men bare titlen, altså, Death of Us, vet du hva? Give that girl for banana, altså. Det er så svaret på alt, altså, jeg får lyst til å si det når folk sier noe sånt der, nei, men nå må vi gå inn i dette, må vi ta det alvorlig. Ja. Give that wolf a banana, da! Det blir en sånn saying, ikke sant? Ja, det blir nye det nå. Ja. Vi kan jo ta en runde på det. Merete Ulrike, noen forslag til hvem ulvene kan være, det er mulig dere vet også, men... Du vet, ja. Da får du være inhabil. Men Merete, hva tror du?
Jeg veldig usikker på den ene. Men hvis ikke den ene ulven heter Ormåsen til etternavn, så har vedkommende en eller annen klone. For det er en stemmelikhet ut av ville verden. Mannen min har jo spilt sammen med en, altså etter Idol og greier, så har jeg jo hørt en del på de Gaute-låtene opp igjennom da. Og han har noen sånne særegenheter i stemmen. Men nå gjette jeg noe på Maskorama, og det gikk jo ikke så veldig bra det. Så det er ikke sikkert at det er en Gaute, men jeg hadde en følelse av det i hvert fall. Ja. Så bra, da skal jeg ikke spørre deg om det, Ulrikke, men jeg kan spørre deg, vi har pleid å spørre finalistene som er med MGP, om hvis de fikk 10 millioner kroner, ville de da røpe ulvene her, og siden du vet det, ville du gjort det for 10 millioner kroner? Du vet jo at de ikke vil at du skal gjøre det, men ville du gjort det for 10 millioner? Ja, men det er ingen som har spurt meg om å ikke avsløre, eller så. Nei! Ja, jeg bare vipser over, så jeg bare vipser ja. Litt. Så. Men så føler jeg liksom sånn, litt sånn Maskorama- at det er jo på en måte litt sånn samme ulla her, sånn at ut av respekt så vil jeg kanskje ikke tatt de pengene. Kanskje. La oss. Ja, kanskje. Du har en fremtidig Grand Prix-karriere å tenke på. Ja. Ja, ok. Vi ser at vi har plantet et uttrykk her. Før var det ta den bollen, nå er det gi ulvene banna, da. Nå fikk jeg litt på tvil. Bolle. Bolle, ja. Banna. Jeg har jo den koronaen nå, vet du, så jeg prøver å gjøre humor ut av alt, altså prøver å ha det gøy med det, og jeg har jo ingen smak, altså det jeg har lest at det er sånn, men jeg har ikke trodd på det, så jeg hadde sånn artig smakstest nå, hvor jeg satte bind for øya og smakte agurk, ja, jeg tror dette lime, potet, ja, dette tror jeg kålrot, men det var noen tekstur, altså det var jo morsomt, hvorfor begynte jeg å snakke om det, det var bare to oss, bollebanan, det spiller ingen rolle, jeg hadde ikke greid å skille uansett, det er Ben og Gaute og Ben som går igjen litt her da, men her er det Jakob og Fritjof, eller kanskje Erlend og Steinjo, ja, NRKs musikkanmelder Espen Borge er veldig på Erlend og Steinjo, for det hadde han hørt tips om, og mente det musikalsk stemte med Erlend og Steinjo, så det mener NRKs musikkanmelder. Så, ja. Ylvis men det er jo mange som vet det. Men spørsmål, ja. Det her har ikke jeg fått med meg, at hvis de vinner, avslør de da, eller venter de da til Eurovision? Ja, godt spørsmål. Det tror jeg alle tror på. Hva tror du, Morten? Ja, hvis, har du begynt på den gimmicken, så må du liksom... Jeg ble intervjuet Aftenposten i dag, så sa jeg liksom, har du begynt på det, så får du beholde maskebåten i midten av mai. Altså. Det ikke, ja, det synes jeg jo. Nå har du begynt på et løp. Nå har du tatt et valg. Så nå må du bare leve med det ut til mai hvis du gjør det. Så får du heller... Hvis Norge vinner hele Eurovision, så får de bare rive av seg maska i vinnerframføring og vise hvem de er. Så får de liksom, jeg er nok også der som tenker. Kan gå tilbake sånn til sin vanlige jeg, liksom, men nå har de lagt et løp, og nå må de bare kjøre det. Liksom. Og det er på en måte ikke Maskorama. Det er Eurovision, og det er MGP, så det er ikke gitt at de tar av seg maska, så Lordi tok aldri av seg maska, så det kan hende at de etter hvert får et mer avslapp og forhold til det. Men at det blir en sånn avsløring på et eller annet tidspunkt, er jeg ikke så sikker på. Fordi jeg tror det aldri bli det. Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke nødvendigvis at det blir det. Men, du så hvordan det gikk med Kiss når de tok av sminken. Det var jo skandalen. Ja, jeg tok den på igjen. Du måtte bare ta den på igjen. Det var ikke noe stort med sminken. Men så er det jo, men Ylvis vinner på en måte uansett, fordi hvis det er Ylvis da, så synes folk at det er veldig kult at det er Ylvis, så mange stemmer da, fordi det er Ylvis. Og hvis det ikke er Ylvis, så har på en måte da folk vunnet liksom, det er Ylvis da uansett, så det er Ylvis som vinner da, på en måte uansett, tenker jeg. Så de spiller jo på dette her, de legger ut sånne bilder at de sitter og planlegger dette her, de også. Og det jeg så Ben Adams, de vil også flørte litt med dette her, at jeg skulle gjerne vært med dette bandet, men jeg er ikke det, for jeg sitter hjemme og ser på, og det er mange som holder på sånn, og leker denne leken, katt og mus leken, og det er veldig gøy da. Veldig. Og det kan jo hende de er avslørt. Det kan jo hende de er avslørt uten at de leker der, tror jeg. Nei. Og det kan jo hende de er avslørt, men de kan jo avsløres rundt omkring, men spørsmålet er, vil de noensinne bekrefte det? Eller blir det bare, forblir det bare en avsløring og utrykt, ikke sant? Sånn. Da vet jeg ikke om jeg får sove. Det er jo gørsmart da, trekk egentlig, ved altså at du får jo litt mystikk rundt det. Og ja. Det er klart, det hjelper jo på promoen det da. Absolutt, det er jo et sjakktrekk på mange mulige. Det er noen som har tenkt.
Ja. Noe som har tenkt. Og så apropos det, Ulrike, du snakket om å ha en vilje til å vinne. Og det hørtes ut som en tekst fra Jahn Teigen, for det er det jo. Det fikk jeg sagt Jahn Teigen i dag også. Jeg blir mobba av Mandy, for jeg nevner Jahn Teigen alltid. Og viljen til å vinne da, og det har jo faktisk også disse subwoofer vist med apparater rundt, og de er jo overalt og svarer fansen hele tiden og sånt. Ulrike, det er vel din, det er vel litt i din ånd, er det ikke det? Ja, det er kjempeflott. Jeg heier. Det er internt mellom Jahn Teigen. Ja, skal ikke dra det videre nå. Vi skal gå inn for landing, folkens. Men hvem er de til astronauta? Vet du det, Ulrike? Eller ja, nei, eller svar bare? Nei, det vet jeg ikke. Nei. Fordi det siste store er jo at kanskje det er de astronauter som synger. Fordi vedkommende kan jo ha god tid til å stå og konsentrere seg om vokalen, og så er det dansere som er hvem vet? Vi får se. Men da må jo vedkommende være flink til å gestalte to forskjellige stemmekarakterer, da. Ja, det, det, har vi, det har vi hørt i Grand Prix før. Så det ja. Ja, vi har jo det. Vi har jo det. Oh, det er operasanger som klarte det for noen år siden, så det er ingen fare. Men dette er symptomatisk, altså Hammer og Thor med Oda, ikke sant? Og vi snakker om alle, og så ender vi opp med å snakke om, om ulvene. Det blir også sånn, det er liksom snakkisen da. Men Oda da, kan de om... Skal vi se, dere hadde Maria, ja. Maria og Oda, kan de slå hverandre litt i hjel? Min datter på 7, hun ble sur da Maria Moen kom for og sa, ja, men den var jo med forrige uke, sa hun. Nei, det var Oda, sa jeg. Nei, ja. Det hørte hun ikke. Det klarte ikke hun å høre forskjell på. Mm. Er det et problem for begge to? Jeg sier ikke at datteren min er rett, altså. Jeg sier bare at det er litt sånn, ja, jeg er jo ikke helt like. Altså, nå er jo de plassert ganske langt fra hverandre i rekkefølgen. Ja. Det er jo lurt. og så tror jeg bare at det er scenisk at de er så ulike. Det er veldig gøy at begge er fra Fredrikstad. Det har vært, vært en sånn bølge der nede, tydeligvis. men både ja og nei. Jeg er usikker, ass. Så tenker jeg, nå er jo kanskje vi alle som egentlig ønsker at Rein skulle vinne det året jeg var med, har jo sjansen nå til å få noe lignende, så kanskje at de stemmer bare. Ja. Ja, det blir veldig spennende. Mm. Kirsti skriver, Esk er en låtskriverkonkurranse med hvem får æren av bananlåten Jim og Keith. Ja, Morten, du kan mye om regler i Eurovision og sånn. Vi får vel anta da at disse kommer fra verdensrommet, som Stig svarer at vi må jo forholde oss til at det er fra verdensrommet, og at de heter Jim og Keith. Vi har ikke noen andre opplysninger på dem. Når de sender pengene, låtskriver pengene til plattselskapet, så vet de nok hvem de skal sende pengene videre til, går det ut fra. Ja, så de må meldes på med sitt opprinnelige navn, låtskriveren i hvert fall. Ja, det er det som er spennende, så om, liksom, om EBU har regler for at den plutselig må stå et ordentlig navn, det kan ikke bare stå liksom Jim og Keith, så vi får se. Lone skriver her, kjære Ulrike, det er Falling Apart, en sang som betyr utrolig mye for meg nå, siden etter lillesøsteren vi døde 3. januar av kreft, skriver Lone igjen da, ikke sant? Så der var Lone igjen, så hyggelig at du er her, Lone, og så hyggelig at du finner glede av å være her sammen med oss, og så føler vi med oss i ja, det ufattelige, det er ikke lenge siden heller, ikke sant? Så håper du kan finne glede i at du liker deg her nå, og at du skal synge i begravelsen, og at du kan finne glede i å følge med på Melodi Grand Prix, som jeg vet at du gjør. Mm. Ja! Det er en forskjell, altså. Det er rett til å ta. Ikke sant? Ja, jeg ser det. Jeg synger jo veldig mye begravelser her jeg bor, og adjø går igjen veldig mye, faktisk. Ja. Det er mange som velger den i begravelse, og det, ja, det er en av perler i Melodi Grand Prix-verden som treffer hardt. Ikke sant? Men dere, jeg tenker kanskje vi skal gå inn for landing. Dette var jo veldig hyggelig. Kjempehuselig. Ja, og så godt å se deg. Og Ulrike, for nye svarer, Ulrike har også nå sagt at, hun sa det vel litt sånn, det kan vel hende at det er noe på gang, og kanskje en camp eller et samarbeid om å kanskje muligens skrive noe spesielt for meg til Grand Prix igjen, og jeg kanskje kunne tenkes å stille opp igjen hvis låta er riktig, og så videre. Så det hun sa, oversatt, Ulrike har lyst til å være med i Grand Prix igjen, og det kan skje allerede neste år. Ja. Eller?
Fantastisk. Ja, du, hun har vært på mange ganger om dette her, Stine Marie Jakobsen. Hei Ulrikke, jeg skriver egne sanger. Har du noen tips til meg? Hun har spurt flere ganger, vi tar det til slutt, Ulrikke. Finne andre mennesker å skrive med. For da drodler man masse mer ideer, og man tør, og man pusher hverandre. Og så det synes jeg er et godt tips. Og, finnes sikkert mange grupper på Facebook, noen sånne låtskrivere og sånn, som man, det vet jeg ikke, men jeg antar det. Så man kan komme i kontakt med flere som skriver, og ja, at man kan drodle med hverandre. Og hvis man har lyst til å være med på... å være med i MGP, så kan man mene om man vil om måten Stig jobber på. Per jobbet på sin måte, Stig jobbet på sin måte. Jeg har veldig respekt for ulike måter å jobbe på. Jeg tror ikke den ene er mer hyktig enn den andre. Men Stig er jo veldig for denne kollektive modellen, at folk samarbeider i disse låtskrivecampene. Og der kan, Stine Marie, kan du melde deg på. Det er en låtskrivecamp i Larvik i mars, vet du, som Amalie Olsen arrangerer. Så er det på The Woods til sommeren igjen oppe på Rena. Og det finnes Fjordmusik i Oslo, og det finnes flere. Så bare look it up, tenker jeg. Ja, årets beste nyhet skriver Mandy Pettersen om at det blir låtskrivecamp neste år også. Nei, da, det er ikke det. Det er det at Ulrikke er med igjen. Ja. Siste spørsmål. Kommer dere på finalen? Jeg fikk billetter. Ja, så jeg skal på generalprøve sammen med datteren min på 7. Hun gleder seg veldig. Så jeg sitter nå i dag og sett hun er litt redd når det smeller og kommer flammer og sånn. Så vi sitter i dag og jeg forklarte henne veldig inngående hva pyro er. Sånn at du ikke skal sitte og være redd. Altså, vi sitter og sett på pyro nå da, oppe, for at hun skal vende seg til det. Nå du flinker her! Det er litt store isbomber, sier jeg. Ja. Ja. Vi flammer i år da. Det er det jo, ja, det er greit det. Ja, jeg tenker det. Og dem nei, men vet dere hva? Jeg lar Camilla avslutte her. Takk for en fin sending og lykke. Må ha masse lykke til videre i Mamma Mia. Ja. Takk. Dere, tusen takk for at dere var med. Jeg kunne sitte og skravle lenger, men alt har en ende. Også dette. Tusen takk for at dere kom. Kjempehyggelig. Ha det. Jeg ble så glad. Deilige, deilige damer, for å si det mildt. Ja, ja. Å, det var det også. Så tenker jeg at denne timen har vært ganske interessant med Per Sundnes da, med sine tydelige innspill, som er hans mening, som mange sikkert er enige i, og det er veldig greit at han flagger det, tenker jeg, og så kommer da disse sprudlene inn. Og Grand Prix er jo begge deler. Det er engasjement, og det er meninger om ulike ting. Nej, så ser man det fra forskjellige retninger av om man TV-person eller om man artist, så har man jo to forskjellige innfallsvinkler og liksom og hva og selv om NRK er liksom offentlig liksom, så de tenker konkurranse. De vil jo at når de bruker så mye penger på en ting, så vil de at folk skal se det. Det er liksom ikke, de kan jo umulig være fornøyd med å bare ha en halv million seere når de bruker så mye tid og energi og penger på Grand Prix. Det er som om når du skulle ha et foredrag, så kom det liksom bare halve salen, liksom, eller sånn, skjønner jeg med deg, det er liksom, ja, det er ikke derfor du gjør det, at du skal bare, du gjør ikke jobben din for å få halv sal, du gjør det for å få full sal. Og så tenker jeg at det som kanskje har vært litt tilfellig i år, og det har vi hørt antydet også, at det har ikke vært bare lett å få folk til å stille i år, fordi i 2021 så stilte nesten alle opp, for det skulle ikke skje noe annet, altså man regner med at Norge kom til å være nedstengt lenge, men 2022 var jo da artist og bransjen skulle ut og fylle opp kassa si igjen, og det har vært litt vanskelig å få med de folkene man kanskje aller helst ønsker seg, så kanskje det har vært et lite hvileskjær på vei inn mot en gedigen 2023-sesong. Jeg har en liten følelse av det, men det betyr ikke at ikke det kan gå veldig bra i Eurovision, for de trenger bare en kjempebra låt og en bra framføring og en intens innsats inn mot Eurovision, så kan det gå bra, selv om totaliteten er litt sånn balladetung og kanskje litt... Nei, du trenger bare en minnelåt. Men det blir interessant å se, og det er spennende hvordan det blir på lørdag, og hvordan det blir, og da blir det litt mer sånn gammeldags Grand Prix-finale, da får de 10 låtene, og så skal det skje noe. Det er liksom, det er sånn vi er vant til, og vi får liksom, som jeg har sagt, vi får nyte alle 10 låtene før vi må liksom bestemme oss, hvem skal vi gi oss våre 3 stakkarslige poeng til. Så det er litt sånn, ja, det synes jeg er litt deilig at man, det er den gode gamle måten å gjøre på. Så har de kuttet bort tid på vanlig avstemming, for det tar for lang tid, og er åpenbart for kjedelig for TV i hvert fall, så det men jeg tror det blir en interessant show, og jeg tror at vi får noen sjokk når de 4 gullfinalistene, hvis det er det som skjer, blir ropt opp. Der kommer det nok noen bombe, tror jeg, som liksom, oi, gikk den videre? Oi, den gikk ikke med!
Så det, det kan bli noen nervepirrende minutter, tror jeg, på når de fire låtene skal ropes opp. Det tror jeg også. Men jeg er i en gunstig situasjon at det er ingen av de ti låtene jeg tenker at de overhovedet ikke kan sende med høyt hevet hode. Så derfor er det greit, men det er noen jeg ønsker mer enn andre, da, så vi får følge med. Yes, nei, men Morten, da får vi glede oss til... Det blir vel fredagssendingen som blir det neste nå, og blir ikke det? Nei. Jo. Det vel noe Maria Moen på torsdag, ja. Skal jeg ta vel? Maria Moen på torsdag, selvfølgelig. Men det i hvert fall onsdagsfri i morgen, hvertfall. Onsdagsfri i morgen, så tror jeg det var Maria Moen på torsdag, men de får rette oss hvis hun her og, kan, og har noen andre opplysninger. Og så på fredag så blir det en kvelden for kvelden-sending. Det blir gøy. Vi håper å få med Stig Karlsen. Grand Prix-kokken kommer innom for å lage sin tre retter. En rett for tredjeplass, en rett for andreplass og en rett for vinneren. Og mange morsomme gjester, artister, ting og tang med der også. Og synsing selvfølgelig som alltid. Og så er jeg på plass. Det blir vel alene da, fordi du er ute på Fornebu rett etter sending på finalen. Da blir det ettersnakk her, forhåpentligvis med artister fra Nachspiel. Jeg har mobil, så du får helt sikkert tak i meg, vet du. Helt klart, det gleder jeg meg veldig til. Og så skal jeg sitte her og holde grenene sammen for vår jord på lørdagskveld. Ja, det sant. Halleluja. Og med det, takk for i aften. Ha det bra.